I et landskap, nytt og uten minner, står et epletre I blomst og skinner. Stien går seg bort imellom lave busker, og der nede ligger havet. Epletreet dufter nyskapt sommer. Her har tiden aldri vært. Den kommer. Aldri vært. En dønning bryter I meg. Hva var det som nettopp strøk forbi meg? Lette skritt. Og var det en som sukket, ble en gammel dør usynlig lukket av en kvinne som for lenge siden også hadde fått sin tid av tiden. Blomstret dette treet en gang for henne, som jeg aldri skal få se og kjenne. Visste hun som jeg at øyeblikket dør, og trodde hun det heller ikke? Sto hun kanskje opp I kveld fra graven for å bli en drøm I eplehaven? Noe gråter lydløst alle veiene, eller er det bare sommerregnet?